Øyvind Andersen, Sjelesorg 2, spor 2, annen kassett. Det er noen spørsmål vi har hatt oppe nå i disse timene. Det var altså for det første spørsmålet om hva er loven? Den er åpenbaringen av Guds hellighet. Og i den sammenheng er det vi har sett på dette med bud og med forbud som krever det fullkomne og det syndfrie mennesket. Vi har sett på at loven setter straff for dem som ikke holder budene. De som ikke holder loven er under forbannelse, sier Guds ord. Og vi har sett at loven gir et betinget løfte, løfte om velsignelse og løfte om evig liv, hvis man holder budene. Videre så vi på forskjellen på å holde budene og gjøre lovgjerninger. Det som vi mennesker kan gjøre, det kaller Bibelen å gjøre lovgjerninger. Vi kan til en viss grad, og kanskje også i ganske betydelig grad menneskelig sett, gjøre det som loven påbyr, og la være det som loven forbyr. Men med det har ikke vi oppfylt et eneste bud. Loven krever som sagt syndfrihet. Og et bud kan bare oppfylles med et syndfritt hjerte. Det er her altså Luther sier, for igjen å henvise til ham, du må vokte deg vel for å tenke om Guds lov som du tenker om den borgerlige lov og de borgerlige ordninger. Borgerlige lover og bestemmelser kan du oppfylle med dine gjerninger, for de har ikke rett å kreve mer av deg enn dine gjerninger. Men det kan du ikke med Guds lov. Guds lov kan du ikke oppfylle med gjerninger, for de krever ditt hjerte, de krever deg selv. Og det er det mange som ikke ser. De ser på gjerningene, de ser på motivene menneskelig sett, og vi kan da komme et stykke på vei menneskelig sett. Men, sier Guds ord, det er å gjøre lovgjerninger, og de lovgjerningene blir ikke godtatt av Gud. Ikke på noen måte. Og Gud kaller ikke lovgjerninger for gode gjerninger. Han kaller det derimot for døde gjerninger, som vi hører i Hebreerbrevet. Og dette med lovgjerninger er altså noe vi må frelses fra. Vi må med andre ord frelses fra åpenbare lovbrudd. Og vi må frelses fra det som vi synes har gått menneskelig sett, våre lovgjerninger. Vi kommer tilbake til dette igjen. Videre har vi sett på det at loven er gitt, altså i vårt Guds forhold. Ikke for å hjelpe oss til å være fromme, men for at vi skal komme til troen på Jesus. Først er loven gitt, som det står i Romerne 3:19-20, for at hver munn skal lukkes og hele verden vise seg å være skyldig på Gud. Og ellers har vi sett på flere steder, det var i Romerne 5, det var i 2. Korinterne 3:6, og det var i Galaterbrevet 3:21 og de følgende vers, som alle en sum går ut på at loven skal døde oss og fordømme oss, vise oss sannheten om oss selv, for at vi skal ta vår tilflukt til Jesus. Og at det som altså var gitt ved Jesus, det skulle bli tatt imot av oss. Vi skulle komme til troen ved evangeliet. Derfor er loven gitt. Der var det vi var kommet. Og dermed kommer vi da til et fjerde spørsmål. Hva virker loven hos de forskjellige mennesker? Det, altså disse fire spørsmålene er, hva er loven? Hva er forskjellen på å holde buden og gjøre lovgjerninger? Hva er loven gitt til? Og nå som det fjerde spørsmålet. Hva virker loven hos de forskjellige mennesker? Vi ser jo det at loven virker ikke likt på alle. Og det kommer ikke av at loven i og for seg har forskjellig virkning. Den har bare én virkning. Men det kommer av at de forskjellige menneskene stiller seg så forskjellig til loven.
som de i det hele tatt gjør til Guds ord. Og der skal vi ta vår utgangspunkt nå i Romerbrevet 7. kapittel, vers 7-13. Det må dere altså slå opp nå. Romerne 7, 7-13. Hva skal vi da si? Er loven synd? Slik lyder spørsmålet først. Det spørsmålet, det har sin grunn i forskjellig, som er sagt foran i Romerbrevet. Dere kan se på 6.14. Synden skal ikke herske over eder, står det. I er jo ikke under loven, men under nåden. Og der står altså i grunnteksten, synden skal, der står ikke bydeform, det står ikke imperativ, men det står fremtidsform, futurum. Det står egentlig, synden kommer ikke til å herske over eder. I er jo ikke under loven, men under nåden. Altså, med det er jo sagt at så lenge som et menneske er under loven, hersker synden over mennesket. Hvis et menneske kommer under Guds nåde, da får ikke synden tak på mennesket lenger. Da får ikke synden herske lenger. Selv om en kristen blir fristet, ja, om han også kan falle i synd, så får ikke synden noe herredømme og får ingen makt over en kristen, fordi han er under nåden. Går vi så til kapittel 7, så ser dere, der er det i vers 4, da vi var i kjødet, eller vers 5 er det vel, da vi var i kjødet virket de syndige lyster som vaktes ved loven. Det er altså 7-5, er ikke det? Jo. Da vi var i kjødet, virket de syndige lyster som vaktes ved loven. Det står altså, loven vekker opp de syndige lystene, så vi bare frukt for døden. Man begynner å spørre, hva er det som er galt med loven? Et menneske som er under loven, kommer under syndens herredømme. Og synden vekker opp syndige lyster i et menneske. Da ligger det veldig nær å tenke, ja, men dette kan ikke være riktig. Hva er det som er galt med loven? Og det står i 1. Korintiene 15, henne mot slutten av kapitlet, syndens kraft er loven. Altså, det er loven som gir synden kraft og herredømme. Det er et underlig ord. Men det står slik. Og da melder jo det spørsmålet seg, hva skal vi da si? Er loven synd? Langt derifra. Men jeg kjente ikke synden uten ved loven. Og så merk dere den uttalesen der. Jeg visste ikke hva synd er for noe uten ved loven. Det stod altså i slutten av vers 23-20, ved loven kommer erkjennelsen av hva synd er. Ved loven kommer syndens erkjennelse. Altså, jeg kjente ikke synden uten ved loven, for begjærligheten kjente jeg ikke, dersom ikke loven hadde sagt, du skal ikke begjære. Men synden tok anledning av budet, og virket alskens begjærlighet i meg, for uten lov er synden død. Jeg levde en tid uten lov, men da budet kom, ble synden levende igjen. Nøyaktig står det, da budet kom, da kom det liv i synden. Jeg derimot døde, og budet som var til liv, det ble funnet å være meg til død, for synden tok anledning av budet. Og dåret, det vil si bedro, og drepte meg ved det. Så er da loven hellig, og budet hellig og rettferdig og godt. Er da det som er godt blitt meg til død? Langt derifra, men det var synden, for at den skulle vise seg som synd i det den voldte med døden, med det som er godt, for at synden skulle bli overvettet syndig ved budet. Her hører vi hva loven virker på et menneske.
Så sant loven får lov å virke etter det som den egentlig er, og det som er hensikten med den. Apostelen sier, jeg levde en tid uten lov. Det er det første stadiet. Vi kan tale om tre stadier her i menneskets forhold til loven. Jeg levde en tid uten lov. Det betyr på ingen måte at apostelen ikke kjente budene, eller at han ikke skulle kjenne loven teoretisk. Og husk på at apostelen kunne det gamle testamentet utenat fra sin tidligste ungdom. Allerede i femårsalderen begynte de å lære skriften utenat. Og for å komme inn hos Gamaliel, hvor jo Paulus var disippel, som dere vet, han satt ved Gamaliels føtter, for å komme inn der måtte han kunne hele det gamle testamentet utenat. Vi er ikke så strenge når vi tar opp noen på bibelskolen her. Jeg har mange ganger tenkt på at hvis vi forlangte så som eget utenatt av Guds ord, hvor mange elever hadde vi fått her på fjellet da, tror du? I alle fall vet jeg det at hvis vi hadde forlangt at det kunne gamle testamentet utenatt, så hadde det blitt nok så ensomme vi lærere her. Ja, det er lert. Men husk på en ting. Ingen av oss kan mer enn det vi kan utenat. La meg ta en liten parentes her. Jeg satt og hørte på Johan Borgen. Han hadde opplesning av en bok som heter Fra barndommens rike. En meget god bok for øvrig. Og så forteller han om sin skolegang. I guttedagene, Kamma Arntzens forskole, jeg kan godt huske den forskolen i Holtegaten. Og der fortalte han at de måtte lære utenat, både det ene og det andre. Og i den sammenheng sier han at det var prisverdig. På skolen før i tiden, man måtte lære utenat. Og jeg holder på det, sa han, at intet menneske kan noe som man ikke kan utenat. Man kan kanskje diskutere hvorvidt det er nyttig å kunne noe i denne verden. Det kan man kanskje diskutere. Men en ting vil jeg ikke diskutere med noen, sa han. Intet menneske kan noe annet enn det han kan utenat. Det vil jeg ikke diskutere. Og det er jeg enig med han. Jeg skulle ønske mange hadde den innstilling overfor Bibelen i alle fall. Og jeg gir dere det råd. Lær utenat. Før dere vet ordet av det, er vi inne i tider hvor ikke blir annet på herredømme, så blir det slutt på de tider vi kan samle som Guds ord. Og det blir slutt på å få kjøpe bibler. Kan dere trekke slutningen resten? Så jeg gir dere det råd. Lær utenat. Det var en parentes. Apostelen kunne altså loven. Teoretisk. Og allikevel sier han, jeg levde en tid uten lov. I denne tid innrettet apostelen hele sitt liv etter Guds bud og forbud. I den grad at han sier om seg selv, jeg var ulastelig efter loven. Det var ingen som kunne peke på noen svikt eller brist hos Paulus. Det blir ikke motsagt av Gud når Paulus sier om seg selv at han menneskelig sett var ulastelig etter loven. Men han hadde i denne tid ikke holdt et eneste bud. Han sier, jeg levde en tid uten lov. Det sier han om seg selv nå. I den tid da han var ulastelig etter loven menneskelig sett. Han karakteriserer det med de ord, jeg levde en tid uten lov. Det er slik med de fleste mennesker. De lever uten lov. Mer og mindre kjenner de budene. Mer og mindre gjør jo menneskene lovgjerninger. Og likevel, de lever uten lov. Og den mest alminnelige måten å gjøre det på, det er den. Vel, vi får gjøre så godt vi kan. Gud kan jo umulig forlange det vi ikke kan.
sier folk. Jeg har hørt i radioandakter og mange andre steder. Jeg har hørt av prester og predikanter og alminnelige folk. Gud kan da ikke forlange at vi skal gjøre det vi ikke kan. Vi får gjøre så godt vi kan. Vel, vi kommer til kort, det og så. Det får vi innrømme. Men så får vi håpe at Gud er nådig. Vi får be Gud om tilgivelse da, for det vi kommer til kort i. Få tilgivelse for Jesus skyld, sier man. Og så må det vel gå godt. Det går ikke godt, nei. Det er fortapelsens vei. Ganske enkelt. Det går ikke godt. Og jeg sier her, et menneske som er under loven, er under et fullkommenhetskrav fra Gud. Det er ikke frelse under loven. Det er ingen velsignelse under loven. Det er ikke håp om noe som helst under loven. Ved hjelp av loven får du ingenting annet enn dom og straff og helvede. Ikke noe annet. Det sier Guds ord. Fordi Gud krever fullkommenhet, og han krever syndfrihet. Og du skal merke deg, intet menneske som er loven noe skyldig, får tilgivelse hos Gud. Går ikke an å si det. Vi får gjøre så godt vi kan, og så skal Gud tilgi oss resten. Søk akkord for Moses hos Gud. Det går ikke, nei. Det er ingen slik akkord. Og et menneske som er loven noe skyldig, får ingen tilgivelse. Og den setningen, den skulle i sannhet forkynnes i dag, for den er underslått, og folk vet ikke dette. Og den er nødvendig å få frem i sjelesorg. Og det er jo mange som er rystet, så jeg nesten kan bli redd hvor rystet det blir når det går opp for dem, dette som jeg sier nå. Men da blir det også alvor. Og er dette apostlene er inne på, jeg levde en tid uten lov, sier han. Det var det første stadium. Der virket ikke loven noen ting. Og det må vi si om de fleste mennesker. Spør, hva virker loven hos de fleste mennesker? Ingenting. Vi hører bud, dette er bud og forbud. Ja, jo, vi kommer til kort. Men vi får da vel gjøre så godt vi kan, og så videre. Vel? Vi er forpliktet på loven, det er vi. Det er sikkert og visst. Men Gud godtar altså ikke noe som helst av det vi kan gjøre. Men så sier apostelen, da budet kom. Det skjedde for apostelens vedkommende da han møtte Jesus. Da budet kom. Da kom det liv i synd. Jeg derimot døde. Det skjer hos et menneske når han blir vakt, vanligvis. Når han blir truffet. Plutselig en dag treffer Gud oss i samvittigheten. Og vi ser at vi kan ikke fortsette å leve som vi har gjort. Vi er klar over at vi må omvende oss. Intet menneske er den samme etter at han er blitt truffet i samvittighet. Det er gjerne en bestemt synd Gud peker på. Og gjennom den synd, den stående for Guds ansikt, er klar over at det må en omvendelse til i mitt liv. Da kan en altså undre seg. Det kan en. Det er noen som gjør det, og så vet de resten av livet at da har de fusket. Da har de jukset og sviktet. Det vet de. Men de fleste undrer seg ikke. Men de fleste bestemmer seg for å bli kristne. De bøyer seg. Og de vender seg til Jesus og sier, Jesus, du må ta imot meg hjem og bli frelst.
Og Jesus tar imot den. Det er det ingen tvil om. Men de ser ikke noe av frelsen ennå. Og de blir ikke frigjort. Og de fleste opplever nok ikke noen gjenfødelse med det samme. Skjønt det hender. Det hender at noen fra første dag de vender seg til Jesus virkelig mottar hele frelsen. Fordi de på forhånd er kommet så ubegriplig til kort og har mistet enhver tro på seg selv. Men de fleste har ikke riktig det. En tenker som sa at nå må jeg bli annerledes. Nå må jeg omvende meg. Nå må jeg begynne å leve som en kristen. Nå må jeg slutte med det som er galt og synd. Og nå må jeg begynne å gjøre det som er godt og riktig etter Guds vilje. Slik var det jo med meg også da. Og jeg skulle bli en kristen, og det skulle bli realt. Og nå skulle jeg bli 100% kristen, og skulle ikke bli sånn som de gamle kristne, som bare snakket om hvor skrøpelig det var. Å nei da, jeg skulle bli skikkelig kristen, jeg vet ikke. Det skulle bli greie på tingene nå. For nå hadde jeg omvendt meg. Jeg hadde bøyd meg. Og jeg sto frem med stor frimodighet og snakket om det. Og jeg snakket om synd, så folk bleknet. Det var en frimodighet uten grenser. Vel, vet, mange ting blir jo annerledes, særlig i det ytre liv var det ikke så mye forskjell hos meg, for jeg har aldri vært ute i verden. Men hos mange, vet dere, hvis de har levet verdslig og stygt på forhånd, så blir det jo en veldig forandring når de fatter denne beslutningen. Hele deres liv ser jo annerledes ut. Og så begynner de å være sammen med de kristne. Det var de jo ikke før. Og så slutter de å være sammen i verdslig lag. Og så sier folk om, ja, det er ikke vanskelig å se at disse er blitt omvendt. Og selv tror de også at de er omvendt, og kanskje er de dog, for alt hva jeg vet. Det tør jeg ikke si så sikkert alltid. Men en ting er sikkert, de går da inn for at nå skal de leve etter Guds vilje. Vel, det går ikke så lenge før en oppdager at en ikke greier det. Det går ikke fælt lenge. Og jeg husker det gikk ikke lenge før jeg var skuffet over meg selv. Så ble jeg straks litt mindre høyrøstet. Og jeg ble straks litt mindre frimodig, ja, det er sikkert. Men så var det ikke bare at jeg ikke greide det. Men jeg oppdaget det at når jeg kom til stykket, så hadde jeg jo lyst til å synde. Synden, vet dere, om jeg ikke var åpenbart verdslig, så var jeg jo full av selvhevdelse. Jeg hadde så lyst til at folk skulle beundre meg for min fromhet. Det var min verste synd, det. Og det vil ikke jeg se. At det hadde jeg da virkelig lyst til. Og det gikk det ut på. Folk skulle se opp til meg og synes jeg var gudfryktig. Og det lykkes da dessverre også, å få folk til å synes det. Og da var jeg jo så fornøyd, da, vet dere. Men jeg ble dømt av dette. For nå kommer for Guds ansikt for å si at det der er din vederstyggelighet uten like. Det er jo større synd enn drukkenskap. Rett og slett. Dette er egenrettferdighet. Den største av alle synder. Rendyrket selvhevdelse er det. Det fikk jeg se. Da fikk jeg se at det var jo ikke bare det heller. Men jeg ville jo dette her. Men motivet var falsk. Min vilje var ond. Og jo mer jeg tok meg sammen, desto verre ble det. Og dette kjenner dere igjen, ikke sant? Jeg vet ikke om det er akkurat lysten til å være så from som har vært din plage, men det kan være andre synder. Og du har tatt deg sammen. Og du har oppdaget at du ville jo ikke å komme til stykket. Du ville jo synde. Du hadde bestemt deg, og du mente da ditt hjertes innerste at du ville høre Gud til. Da er du full av lyst og synde. Og så går det blir verre og verre, altså liksom.
Men enda noe så langt, men etterhånden så oppdrager en at en er jo så likeglad når det kommer til stykket. En blir hår og kold. En er som en innvartes følelsesløs og død. Til å begynne var en fortvilet over seg selv og sin synd. Nå kan ikke det heller. Nå er en fortvilet over at en ikke er fortvilet. Og så må en klage over at en ikke kan klage. Jeg håper å si en gråter for at en ikke kan gråte. Hvis dere skjønner hva jeg mener, og det tror jeg dere gjør. For nå tror jeg på nok så hjemlige trakter. Hva er dette her for noe? Det er det apostelen beskriver her. Da budet kom, da kom det liv i synden. Jeg derimot døde. Det vil si, jeg oppdaget hva jeg alle dager hadde vært, men jeg har ikke tidligere forstått det. Jeg var død i forhold til Gud og hans hellige lov. Hva kan du vente av en død mann over hans omgivelser? Hva kan du vente? Rosenius skriver et sjelesorgbrev. Det er en mann som klager over at han har ikke synserkjennelse nok. Så skvarer Rosenius, elskede broder, sier han. Så meget som det du nu kjenner, så han understreket i ordene, nu kjenner. Så meget mener skriften når den taler om menneskehjertets ondskap. Så meget, ja, og enda meget mere. Men nå skal du få en gåte, broder, sier han. Gjett hvor lenge du skal gjøre verre og verre erfaringer om deg selv, og allikevel savne fred og kraft. For det kan komme en tid, skriver han, da det blir noe lugnere, kaller han det, ja, da du får en salig fred. Men hvor lenge blir det verre? Svar. Så lenge, inntil du slutter å regne med deg selv. Inntil du endelig en gang lar det være avgjort at vi alle er fortapt, og at alt henger på Guds barmhjertighet. Når en mann er syk, taler man om alle grader av svakhet. Nå kan han ikke spise lenger, nå ikke snakke lenger, nå ikke kjenne folk lenger. Men når mannen er død, taler man aldri mer om slikt. Hvorfor? Og da regner man ikke lenger med ham. Og nå er ikke du død ennå med hensyn til din egen rettferdighet, siden du taler så meget om den mangler. Hva er det også annet enn synd og forbannelse og ormegift og helvede? Vi har fått alt i Kristus, og så skulle vi, ville vi ikke tro det, sier han. Ja, ja, fører han til, jeg er ikke død ennå selv, jeg med hensyn til min egen rettferdighet. Det gjelder at Gud vær oss nådig. Det gjelder at tro på Jesus, sier han. Det er sjelesorg. Denne utviklingen her, det er liksom, det blir verre og verre, det vil jeg kalle det andre stadium. At Guds lov begynner å virke i samvittigheten, og begynner å avsløre for oss hvem og hva vi egentlig er. Da begynner vi å få se hva synd er for noe. Det er selv det. Det er selvlivet. Og da får vi se, og vi ikke tidligere har forstått, det er ikke stoff i oss som Gud kan gjøre noe ut av med sin hellige lov. Det finnes ikke. Jeg husker jeg sa til meg selv, det var en litt forkjært uttrykksmåte, men jeg forstår det nok. Jeg satt og måtte si til meg selv den tiden, det er jo ikke stoff i meg til å være en kristen. Nei, det er noe, det står jo også i Romerne 8, det er noe som er umulig for loven. Den blir maktesløs for kjødet. Slutt spor 2, skift til 2.